Ja, vi har jo selvfølgelig blogg på, her på, hos Memoir. Det er jo ikke selvfølgelig, for det er jo første gang. Ja, vi har jo skriftlig blogg, det har vi. Ja. Og den skriftlige bloggen tenker vi at vi av og til skal gjøre litt annerledes. Som for eksempel, sånn som dette i dag, at vi har en litt sånn mer... Muntlig blogg. Og det vi tenkte vi skulle fortelle muntlig i dag, det er hvordan vi hadde det i Otterstad. Ja, på Hamar. Ved Hamar. Og der var vi nemlig nå i helgen for å bli bedre kjent med valfangermiljøet, som overraskende nok var veldig stort på, i innlandet på 50-60-tallet. Men før den tid så har jo du vært i kontakt med Ola. Ja, for Ola Ås, som da er, jeg tror han er formann i Vang Historielag, han er i hvert fall i styret der. Og i alle fall så er han veldig obs på dette med muntlige kulturer og muntlig historie. Så han var på et kurs med oss på Elverum, på Glomdalsmuseet i Elverum i fjor. Og etter det så har vi ikke blitt kvitt han. Han er så supert engasjert. Ja. Så han sa jo med en gang vi fikk midler til dette her munnlige historie for alle prosjektet, så var han på tråden. Han sa, nå må dere komme. Det var over all forventning. Vi skulle jo være der fredag til søndag og ha både kurs, intervjueteknikk, og så skulle vi også intervjue de som ville fortelle. Så fredagen hadde vi tre intervjuer. To intervjuer av valfangere. Og en av bygdebokforfatteren. Og det var jo Ole Jakob, heter han, ja. Og så var det Anstein. Ja. Per Magnar Holte. Anstein Kålbu Holen. Ja, stemmer det, ja. Og Anstein, han hadde jo, det han var jo først ut, han har jo uendelig mange spennende, flotte fortellinger fra sin tid som valfanger. Han reiste ut allerede når han var 15 år. Nei, han var 16, og en av de historiene som satt veldig sterkt igjen hos oss etterpå, eller det var jo mange, men vi, det er når disse unge mennene skal fange elefantsel. Ja. Som er altså vanvittig mye større enn de selene som vi kjenner her nord. De er 2-4 tonn tunge. Når de står på framloffene, så er de 2-2,5 meter høye. Ja. Og de har et gap som de knuser jo beinet på en mann hvis de får tak i det. Og de er de stangene. Og så kommer disse her... små guttene, nå var jo de i forskjellige alder da, men jeg ser jo bare for meg disse 16 år gamle guttene første gangen på sjøen på valfangst og selfangst med kosteskaft for å terge disse elefantselene ut i sjøen. For poenget var at de kunne jo ikke skyte de oppe på land, for da klarte de jo ikke, de er jo så tunge, de kunne ikke makte og frakte spekket ned. Så de måtte få de til å komme ned til sjøen før de kunne jakte de eller skyte de. Og det gjorde de med kosteskaft. Ja, det gjorde de. Det var i hvert fall det jeg ser for meg, at det var noen sånne pinner. Men dette spekket, hva brukte de det til? Olje. Det var jo olje. Ja. Det var den første oljealderen i Norge. Ja. Kvalolje og selolje. Og denne fortellingen ligger jo ute, så det går an å få med seg hele Anstein sin fortelling. Ja. Hele fortellingen til Anstein, 2,5 times intervju cirka, ligger ute. Og en kort versjon av akkurat historien om elefantselene. Mm. Det ligger ute på memoir.no/innlandet. Ja. Og så var det Per Magnar. Ja, og han hadde jo også mange, og han hadde også mange, det var litt sånn, det var litt mer dramatisk der som han var, altså i forhold til, sånn, det er jo ikke bare solskinnshistorier på havet. Så han... Og ikke i... Grytviken eller på Sør-Georgia heller? Nei. Det var en gang de kom hjem med 8 lik på kjølerommet. Ja. Etter sesongen. Det er forklart. Det var den ulykka som jeg husker best i hvert fall, som han fortalte om. Det var jo han som gikk på kvalen mellom båtene. Ja.
Og så går det galt, sånn at, fordi de festet disse kvalene for å, hva du kaller det for? Som fendere. Ja, som altså, fendere, ja. Når tankbåten kommer med bunkers, ja, så legger de 2-3 kvaler imellom båtene, sånn at ikke de skal slasje med hverandre. Og der, unnskyld, ja? Og der er det jo da en av disse valfangerne, eller disse ombord da, som havner i klem mellom disse valene og valbåten, eller hva det er. Så det skriket glemmer han aldri. Nei. Så han overlevde ikke det. Nei. Og det var en del ulykker. Så det, var, det, det er ikke bare... Det er ikke bare moro, de har ting de har å fortelle, men det er ganske mye moro. Jeg si. Ja, jeg er overrasket over at de, det er mest positive og gode minner de har da. Og det er altså, alle disse er jo medlemmer av Øyas venner, som er en sånn veteranforening for gamle kvalfarer. Og de er jo begynt å, altså, disse var jo 16, 17, 18 år. Åh, men de som var 16, 17, 18 år på slutten av 50 og begynnelsen av 60-tallet, de begynner å bli kraftig gamle nå. Ja. Så det tynnes i rekkene. Og det er viktig å samle disse her historiene. Det er viktig å samle alle historier. Altså utenom de to, så hadde de var på fredag, og så på søndag så hadde vi 60. Ja, det hadde vi. Men de kommer, de blir lagt ut på den samme nettsiden etter hvert. Mhm. www.memoir.no/innlandet. Du, jeg tror vi lager en som heter Kvalfangst. Det kan så, vi godt gjøre, for ja, der, det kommer nok til å være mange flere som dukker opp på Hamar eller Ottestad for å ja, ha lyst til å fortelle, for der er det jo mulig hele tiden å finne tid, ja, hvis du ønsker å fortelle. www.memoir.no/kvalfangst. Er det med K eller er det H? Ja, det er med K, men det er vestlendinger. Ja, vi er jo det. Jeg hørte jeg sa kvalfangst. Ja. Så hadde vi kurs. Ja, så hadde vi kurs om lørdagen, for det er vi er jo veldig interessert i og glad for hvis der er hvis dere der ute også har lyst til å intervjue. Ja, intervjueteknikk. Hele poenget med det der prosjektet vi holder på med, det er jo å få mange til å fortelle, og få mange til å samle fortellinger. Og, ja, og rett og slett gjøre intervjuopptak og få de inn i systemet. De skal inn i den store nasjonale hukommelsen i folkeminnesamlinger, og der skal de være ferdig dokumentert, og sånn at det er lett å finne frem enten det er forskere eller skoleelever som skal skrive særoppgave, eller om det er forfattere som skal skrive bøker. Eller familie, eller hvem det måtte være. Ja. Og vi rekker en god del plasser nå, i de nærmeste 3 årene, men i den store sammenhengen så blir det ikke så mange. Nei. Vi har, bortsett fra de vi har avtalene allerede, så er det kanskje noen av 30 ja, plasser vi kan reise til. Ja. Og de første som tar kontakt, der reiser vi. Det gjør vi. Vi gleder oss masse til å se dere. Til å se deg.